Mange takk, dirigent. Ærede landsmøte. Regjeringen Bondevik II var den mest upopulære regjeringen i Norge siden 2. verdenskrig. Prosjektet var at Høyre, Kristelig Folkeparti og Venstre skulle styre, tidligvis med støtte fra Fremskrittspartiet, tidligvis med støtte fra de rødgrønne. Det gikk altså helt galt. I 2005 ble de kastet ut av regjeringskvartalet. De greide ikke å finne opp en ny strategi til stortingsvalget i 2009, og det gikk akkurat like dårlig. Altså må vi finne på noe nytt. Dirigent, jeg gleder meg til neste år. Da er det stortingsvalg. Vi skal få et nytt borgerlig flertall. Vi skal få en ny regjering. Og vi skal få en ny politikk. Det er altså slik at Fremskrittspartiet er uenig med de andre tre borgerlige partiene på en del områder. Vi er enige om noe, vi er uenige om mye. For eksempel når det gjelder bistand og uhjelp. Der baserer Fremskrittspartiet seg på følgende 12 hovedsaker. Demokrati, menneskerettigheter, korrupsjonsbekjempelse, utvikling av infrastruktur, altså vann og energiforsyning, utbygging av veier og havner, eksportrettet næringsliv, robust økonomi, kapitalisme, markedsøkonomi, frihandel, liberalisme, vekst, velstand og frihet. Enkelt og greit. Og vi er uenige med de andre borgerlige partiene om en del andre ting også. Vi vil ha lavere skatter og avgifter. Vi vil ha en helt annen CO2-politikk, fri for hysteri. Vi vil ha en mer restriktiv innvandringspolitikk. Vi vil ikke ha bompenger, og vi vil ha en helt annen måte å organisere eldreomsorgen og sykehusene på. Kristelig Folkeparti, Venstre og Høyre er vant til, når de er i regjering, å få det som de vil, for de stemmer sammen med oss om ting de er enige med oss i, og sammen med Arbeiderpartiet når de ikke får oss med på notene. Vi må inn i et forpliktende samarbeid, og det vil si at vi må alle gi og ta. Vi skal gi oss på noe, men det skal jaggu Kristelig Folkeparti, Venstre og Kristelig Folkeparti gjøre også. Hvis ikke blir jo hele regjeringssamarbeidet meningsløst, og det blir en parodi. Det må være et forpliktende samarbeid som gjør at vi finner løsninger på alle de utfordringene vi står overfor, og slik at vi kan samarbeide og at alle partiene i koalisjonen føler at de har fått til noe på sine premisser, og at de går ut av regjeringsmøtene med følelsen av å ha vunnet noe nytt også i dag. Dirigent, jeg gleder meg til neste år. Da er det stortingsvalg. Da skal vi ha et nytt flertall i Stortinget, et borgerlig flertall. Vi skal ha en ny regjering. Vi skal ha Fremskrittspartiet med i regjeringen. Det skal bli mer FRP-politikk. Vi skal si farvel til de rødgrønne. Takk.